Takk for det, dirigenter og landsmøte som har hoppet ut til Wirkola dette her. Jeg skal gjøre så godt jeg kan. Vi trenger noe som binder landet vårt sterkere sammen. Vi trenger en forpliktelse som vi står sammen om, og som skaper et nasjonalt fellesskap. Mange har sikkert registrert at jeg brenner for å gjeninnføre en obligatorisk førstegangstjeneste. Og det gjør jeg ikke bare for å styrke den spisse enden av forsvaret, men for å utvide forsvarskonseptet til å inkludere sivilforsvar og beredskap. En samfunnstjeneste som demonstrerer at landets sikkerhet er et felles ansvar, og som samtidig sikrer nasjonalt samhold. Ungdom trenger å bli informert om at Norges frihet, velstand og velferd ikke har kommet av seg selv, men gjennom hardt arbeid nedlagt gjennom generasjoner, og gjennom opprettholdelse av tradisjoner og et felles verdisett. Frihet, velstand og velferd forutsetter individualisme, pluralisme og et sekulært lovverk. Og ikke minst trenger ungdom å bli informert om at det nettopp er disse verdiene som vårt NATO-medlemskap sikrer. Ungdom trenger rett og slett å få innsikt i hvorfor vi har det så bra. Tiden er overmoden for å avkle selverklærte globalister som hyller FN og rakker ned på alt nasjonalt. Sosialister i ulike valører, finansiert av deg og meg, og som gjennom sitt moralske patos diskvalifiserer enhver divergerende mening og røst. Disse bidrar ikke til å bygge broer. De splitter og bryter ned det nasjonale fellesskapet. Vi trenger et felles forpliktende prosjekt som samler all ungdom. Et prosjekt som vil styrke nasjonalt samhold. Tiden er inne for å gi noe tilbake til landet. Og tid er det mest verdifulle man kan bidra med. Et inkluderende nasjonalt fellesprosjekt vil bidra til å bekjempe segregering og stanse dannelsen av parallellsamfunn. Innvandrerforeldre må få et tydelig budskap om at bosetting i Norge kommer med forpliktelser. Selvsagt skal man kunne forsørge seg selv, men integrering er så mye mer enn å ha en jobb å gå til. Derfor trenger vi en reform som krever at deres sønner og døtre må gi av sin tid til tjeneste for sitt hjemland. Et sted hvor integrering blir en selvfølgelig konsekvens. Kjære landsmøte, la oss gjenskape det kreative og visionære FRP. Vise at vi fremdeles evner å tenke utenfor boksen. La oss sette premissene for samfunnsdebatten. Vi har klart det tidligere. La oss være ærlige på at det ikke er mulig å betale seg ut av alle utfordringer. Man bygger ikke fellesskap ved å lete etter nye grupper som man kan omgjøre til klienter. La oss vise solidaritet i praksis. La denne regjeringen bli husket for en stor reform, en reform som står seg over tid. Ikke litt mer eller litt mindre av det samme, ikke kun justering av tidligere regjeringspolitikk. La oss slutte å delta i sosialistenes klagesang. La oss slutte å love mer til alle. La oss heller kreve noe tilbake. La oss rett og slett gjøre John F. Kennedys legendariske oppfordring til FRP's grunnfilosofi. Ask not what the country can do for you, ask what you can do for the country. Takk.